Vi har faktisk på et annet tidspunkt, vi har solgt 201.000 enheter. Ja. Men det har aldri vært 201.000 enheter samtidig, for vi har da fått noen retro som salgte ut noen nye, så vi kom aldri over 200.000 på dag, på en dag. Ah. Akkumulert har vi solgt over 200.000, men platina får man jo på 100.000, så... Åja, så vi er godt over det. Vi er godt over det. Det er ingen fare. Altså 150. Ja, for det var... Men man får platina på 100, altså. Ja. Da har vi jo i hvert fall... Ja, det er ganske safe at... Vi har i hvert fall platina. Mer retur og alt sammen, så er det fortsatt platina. Ja. Så kom på. Og var det ikke det som var målet ditt? Var det ikke det 200? Målet til Johnny var 100. Ok. Og du visket til maten jeg til 200. Skulle komme til 200. Ja. Det var ikke langt unna der. For da kom dobbeltplatene. Så vi var nesten på dobbeltplatene. Da vil jeg på vegne av release gratulere produksjonsselskapet Paradox og Paramount Home Entertainment med fantastiske 183 000 solgte eksemplarer av Knerten på DVD. Gratulerer. Takk. Tusen takk. Vær så god. Gratulerer. Takk, takk. Vær så god. Visen frem. Jeg trodde aldri skulle skje. Platina plata. Fett. Det er veldig bra. Ja. Og her er det en platina. Spørsmålet skal jeg klare to. På et tidspunkt var det oppe over 200 000 snart da. Vi har akkumulert, vi har solgt 201 000. Men vi har da fått retur. Som gjør at vi er på 183. Og vi var aldri over 200 på samme dag, for vi har fått noe retur før vi solgte ny ut igjen. Men nå kommer vi tilbake i august til skolestart, og da tenker vi kjøre en mid-price-kampanje på Knerten. Så den er i butikk når markedsføringen av den nye Knerten-filmen kommer. Og hvis vi klarer da å selge de siste 20 000 mer enn det vi får retur der, så skal vi klare 200 000 før året omme. Men å selge så mye filmer i et marked som går ned, og en norsk film, det må føles ekstra spesielt. Ja, altså det er jo noe med det at markedet går ned, og alle prater om markedet går ned, men markedet for DVD er der, og hvis filmen er bra nok og den treffer publikum, så ser vi at vi har et bra marked i Norge. Og spesielt da, som er morsomt med Knerten, at den har på en måte en verdi utover det å bare være en film. Det er jo kulturarven i Norge med Anne-Cath Vestli og historien. Og det ser vi også fra andre steder, at lokale, store, sterke navn, det holder. Også markedet går litt ned. Jeg kan si for oss, så er det jo helt unikt. Vi har ikke... Jeg vet ikke hvor mye vi har solgt av den neste beste filmen vår, men det... Kan si det er en tredjedel eller noe sånt nå. Så det er jo, vi har jo heller aldri solgt så mye. Vi har aldri opplevd det før. Hva er de andre hitene deres? Ja, det er Fatso, det usynlige. Nå en ganske snill mann. Pitbull Terrier for barn er vel kanskje den som har solgt mest av DVD antageligvis. Et cetera. Dere har, bortsett fra en kort periode hvor Scanbox var hos Paramount da, hvor vi er nå, så har de stort sett holdt dere til Scanbox som videogramdistributør, og det skal gjøre videre også med den nye Knerten gifter seg. Mm. Kan du si litt om årsaken til at du har valgt den forholdsvis versle Scanbox som distributør? Vi valgte vel i sin tid Scanbox fordi vi opplevde at det var lett å komme tett på i samarbeidet. Jeg tror både fordi de både hadde kinodistribusjon og videogramdistribusjon, så det var liksom ett sted å gå. Men også det at vi kom så tett på et såpass lite selskap at man liksom man kom inn i mye av det daglige og fikk være med i beslutninger og sånne ting. Det var veldig viktig for oss når vi valgte leverandør eller samarbeidspartner. Nettopp det at det kunne være en samarbeidspartner.